bokstavelig brenn for plassen på mange områder. Det er en veldig sånn liten plass, men det er en veldig fin plass. Vi har vel for så vidt fått og har et godt rykte, og så er vi kanskje ærlige. Naturen er den fineste naturen på hele Helgeland. Jeg har ikke tenkt meg en bedre plass for unge å vokse opp akkurat her. Men det er vel noe kanskje å si at det er folkene her som gjør det til så bra som det da. Nei, jeg trives i hvert fall veldig godt på sjøen og i natur. Og ja, jeg synes det er veldig fint da, egentlig. Jeg er i ren landbrukskommune. Her er forståelse for det du driver på med. Folk som bor her forstår at dyr er ute på beite, og dyr kan komme løs. Du kan kjøre skit uten at det blir store protester. Ja, det er sånne helt enkle ting. Du behøver ikke drive den grunnopplæringen på folk. Det handler om å få litt sånn aktivitet rundt deg med hest. Så alle som har lyst får lov til å komme, både gutter og jenter og voksne og unger og gamle og unge, ja, alle som vil. Vi prøver jo å ha et så bredt tilbud som mulig, sånn at flest mulig føler at de kan komme da. Det hest er jo i fokus. Nå er vi jo veldig heldige å ha en ridehall, så da kan vi jo holde på i all slags vær. Her driver jeg en liten frisørsalong, og det har jeg gjort siden 2002. Mye av det vi har her, det må vi jo lage selv. Så hvis man ønsker seg en ting, så må man lage den selv, men det kan jo komme ikke godt ut av det. Det er noe registrert som et bilverksted, men vi skruer vel egentlig på det som går an å skru på. Jeg bruker å si det at har vi hatt flyplass, så har vi antagelig skruet fly også. Ellers så driver jeg med en del med litt elektronikkreparasjon på en del Volvo-instrument, og de får jeg jo sende meg posten, så de kommer jo fra hele landet. Lillehammer, Bodø, Svolvær, Skien, ja. Egersund Nett er jo service. Vi driver service for nøter og mus, skjørt og diverse. Vi vasker, får inn nøter, vasker og bøt og reparerer og impregnerer hvis det er behov. Nei, vi har, som kunde har vi jo noe å si. I hvert fall at det er ytterlig at vi får til at det er opprett og flere plasser, arbeidsmuligheter og på Everstad. Det er veldig bra. Vi er nå i Hamsundet i Everstad, der Aqua Future driver oppdrett. Vi produserer miljølaks i lukka mære. Vi har ikke lakselus, og vi tar vare på slammet. Det er jo kjempebra for fisken at vi kan unngå med avlusing og alt det her. Everstad-spelet er en historie som er plukket fra Snorre-sagaen, så det er autentisk historie.
blandet med litt fiktiv historie. Vi har startet opp øvingene til Vevelstadspillet, som skal kjøres den 13. juli i 2019. Det er andre oppsetninger av Vevelstadspillet. Den første runden gikk av stabelen inn i juli i 2016, altså for 3 år siden. Her på Bygdetunet har vi en fantastisk scene, som er mer som et amfi, på grunn av at vi har bakken opp igjennom. Og så bruker vi plan framfor husene til scene. Med havet og himmelen som bakgrunn. Jeg er jo fjerde generasjon her, så sånn dette er jo hjemplassen min, og det her er helt naturlig for meg å fortsette den drifta her. Så vi har klamret oss fast her, og vi satte liv laget i Lille Vevelstad og har en kaffebedrift her. I sommeren har vi en god sesong, det er mye folk rundt omkring her. Mange som kommer på overnatting, og ellers folk tar seg en tur over med ferie og sånt. Ja, jeg er oppvokst her på Stokkasjøen. Ja, nei, jeg kjøpte butikken for noen år siden, og så hadde jeg ønsket å bygge om til turistbolig. Sånn at, på Visthus Rorbu Camping har de jo fullboka for mange år fremover, så vi ser at det er satsingsområdet. Jeg heter Emma. Jeg heter Elle Martina. Vi leker med geitene, og så bruker vi å kose med dem. Og så bruker vi å sprengle med dem. Og så bruker vi å gi dem mat. Og så er vi ofte hos kalvene og leker med dem. Kom her! Nei, bitt. Grunnen til at vi satset på kystgeit, det var for å bidra til bevaringsarbeid. Kystgeita er utrydningstruet. Veldig sosial, som dere ser. Og litt rampete og mobbete. I tillegg til å drive med kystgeit og at de er helt perfekt til landskapet her, så er vi med å hjelpe, så vi bidrar til denne bevaringen da. More than beautiful here, yeah? You can also have a walk a little one, yeah? You see a lot of animals, like elk, yeah? Mm-hmm. And so on, yeah? Then we have seen there were a lot of snow rabbit. Yeah? When you are fishing in the ocean, one time you will ever come back. Yeah? Because it's more beautiful than to fishing in a lake. Yeah? Altså, det er mange positive ting med å bo her. Og det er jo at man er litt egen herre. Du gjør litt hva du vil. Man trenger ikke å følge klokka så veldig mye. Så er det mye fin natur, mye fine opplevelser.
Og så har vi jo Vistenfjorden da, som er en av Norges og kanskje Nord-Europas reneste fjorder. Jeg prøver å få til et par turer i uka i hvert fall. Jeg er mye ute og handler med familien. Og alene. Det er veldig fint. Men du får den stillheten da. Du har ikke noen motordur eller noen ting. Du kommer så nært inn på naturen, gjør du. Nei, vi føler jo at vi er privilegiert som får la ungene få lov å vekse på en sånn plass. Med de nydelige omgivelsene vi har og virkelig mulighet til å oppleve indre ro og stillhet. Det er fint.